vi skal ut og klatre. Det blir ikke noe urban superstation i dag. I dag blir det ut på Kolsås, klatre litt tradd. Se om vi finner noen fine ruter, og se om vi ikke minst husker hvordan vi gjør alt sikringsgreiene. Men det blir sikkert bra. Vi skal sikkert få klatret litt spennstige ruter, og Susanne er sikkert gira på å teste noen litt vanskeligere ruter enn det jeg er gira på. Så vi får se hva det blir. Bli med på tur, og så satser på at det blir noen fine bilder i dag. Ok! Da er vi oppe på Bjerke. Nå skal vi hente Susanne. Hun er jo supergira på å klatre i dag. Jeg er litt sånn passe. Det er så mye stasj og ting og tang. Jeg kunne tenkt meg heller bare tatt en løpetur. Fin løpetur i skaven. Det er liksom løpesko, shorts og så en t-skjort og kanskje litt vann. Enkelt og greit. Men det blir bra å klatre. Har du føreren? Vi må ha føreren. Sikkert ikke alle som ser på denne videoen som vet hva tradklatring er. Så vi tenkte vi skulle forklare det litt kjapt. Du har to typer klatring. Du har tradd, og så har du sport. Sport er det på, kort fortalt, på bolt. Da har du boret hull i veggen og satt inn bolter. Det er det som blir kalt sport. Altså tradd, det står for tradisjonell. Og setter du inn, mens du klatrer, så setter du inn egne sikringer. Ok, Susanne har vært med på ski i hele vinter. Og tydeligvis kjørt mye bratt og mye skummelt. Så nå skal hun straffe meg med å klatre liksom 6 pluss på den første gangen jeg liksom ikke har klatret på 2 måneder snart. Så det er bare sånn, it's not hard, it's just fine. Ja, og det er bare en... Nei. Forskjellen er at på ski så kommer du alltid ned, men på klatring så kommer du ikke alltid opp. Men du kommer jo alltid ned da. Men det er liksom ikke greia da. Ok, så det er payback's a bitch. Det er jo morsom. Det er jo 4 min.
veldig rar, merkelig klatresjekker. Den er veldig spesiell rase, på vei til å bli utrydningsrydda. Men vi finner henne av og til. Merkelig. Et syn for øyet. Herlig. På vei hjem fra Kolsås. Fire ruter, ble det? Fire ruter, litt forskjellige vanskelighetsgrader. Så det ble ikke så mye filming på klatringen om vi bare er to. Det er ikke så lett å få til. Og det var for mye vind for dronen, så vi får sende opp den litt senere i dag. Nå begynner grillen å bli varm. Nå skal vi bare hente... Må hente noe verktøy. Jeg har glemt verktøy. Kan ikke grille uten verktøy. Så snart da. Ja, også Kenzo. Kenzo? Ok, da må jeg lande, da må jeg... Da! Så nå blir det ikke noe mer filming. Er du sulten til den her? Yes. Hvor sulten er du da? Sånn? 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 Litt mer? Sånn? Sånn ja. Passer sånn? Enda mer. Ok, sånn? Så sulten? Enda mer. Ok, det er best å få litt mat så hun kan bli sur. Hun blir ganske grumpy hvis hun ikke får mat. Mat? Grill? Ligg. Tenkte at vi skulle avslutte vloggen. Så i morgen så blir det skate- og sykkeldag med min gode kompis Ole. Han skal vise meg noen spots, og så skal jeg sikkert tryne en hel masse på skateboard. Nei. Men vi skal sykle litt rundt, og så gjøre litt urbane greier igjen. Men litt sykkel, litt skate, sikkert en pizza, kanskje en cola. Og... Ja. Susanna skal jobbe. Men det skal ikke jeg. Ha det!